Velkommen til OSTEPERLER. I dag tenkte jeg at vi skulle ta oss en tur til Frankrike, helt nord I Frankrike. Litt utenfor byen Lille ligger en landsby som heter Ronge. Og der holdt familien Couvreux til på gården La Ferme du Vinage. Og det har de gjort I 9 generasjoner, så der har de litt tradisjon. De har ikke drevet med ost hele tiden, men I alle fall en viss tid så har de ysta. Jeg har tidligere smakt en ost derifra, en rødkitteost, altså vanlig vasket skorpe, som heter Carré du Vinage. Carré fordi den firkantet. Men I dag har jeg en annen som heter Galet Boisé. Det som med den, det at den vasket I valnøttlikør, og det gir en litt spesiell smak. Jeg har smakt en annen som kommer fra litt vest I Loire, helt ut mot Bretagne, som var vesentlig mer markant I smaken enn det den her Så veldig litt sånn nedtonet, selv om den vasket I den likøren. Fin, gulaktig ost, tyder på at det kumelk, og det det jo. Litt sånn små hullete som typisk for disse halvfaste, kittmodne ostene. Når du ser at den litt hvit I skorpa, så det det som heter melkesopp. En litt sånn kvasi soppbakterie som man gjerne bruker for å stagge vekst av både kvitmugg og kjett. Så sånn det. Vi kan nå smake litt på den. Sånn, det her en Laiol kniv. Veldig fine ostekniver for øvrig. Så jeg spiser skorpa også. Jeg synes det greit. Veldig fin smak. Konsistensen, eller smaken først da, du kjenner tydelig at den vasket med valnøttlikør, for den skinner gjennom. Men den ganske lavmelt, for å si det sånn. Konsistensen og litt sånn smøraktig. Den smelter litt på tunga når du får den I munnen, og du får en slags smørassosiasjon, også smaksmessig. Dufta veldig, veldig lavmelt, for å si det sånn. Så til tross for at den går jo inn under såkalt kittmodne oster, og de har jo gjerne litt sterk duft. Den her har ikke det. Kan du godt ha I kjøleskap uten at det tar liv av alt annet du har der. Så ja, veldig fin ost. Anbefaler den. Kan prøve noe annet som du kanskje ikke har smakt enda. Den her tilgjengelig I Norge. Jeg kjøpte den på mathallen her I Oslo, på den nye butikken som heter Galoppe, som da spesialiserer seg på fransk ost, gjerne av råmelk, og den her av råmelk. Så gå og prøv den. Velbekomme!